Crash Team Racing Nitro Fuel en remake av det gamle og kjente Crash Team Racing, eller CTR som jeg kommer til å referere det til i denne reviewen, som ble sluppet ut på PlayStation 1, og som nå har fått en remake til Nintendo Switch, PlayStation 4 og Xbox One. Denne reviewen kommer til å fokusere på Nintendo Switch og PS4-versjonen. Jeg kan ikke huske at originalen var så challenging som det i remaken, men så har jeg ikke gamet det på veldig lenge. Så du vil mest sannsynlig komme til å slite i begynnelsen, frem til du begynner å mestre kontrollsa. Spillet har en adventure mode som består av Nitro Fuel, hvor du kan spille story-moden etter itemsa du unlocker og bytte og kosmisere karakteren og karten din etter ønske. Classic, hvor du kan spille etter den originale opplevelsen fra den originale CTR med en karakter fra begynnelsen til slutten og ingen difficulty settings. Men du kan fremdeles få alle rewardsa. Du kan unlocke forskjellige deler til bilene som karakteren din kan bruke, og de har også egne kostymer som de kan ha på seg mens du kjører. For eksempel i PS4-versjonen, hvor det exclusive content som kan Crash, Coco og Cortex kjøre i sine classic skins fra PlayStation 1. Noe jeg synes en fantastisk idé. Story-moden starter med en alien med navn Nitrous Oxide, som kommer til planeten deres og utfordrer Crash og vennene hans til å kjøre race mot ham, og han sier at hvis du vinner, forlater han planeten, men dersom de taper, kommer han til å gjøre dem til hans slaver og ta over planeten. Plassen du starter på kalles en adventure era. Du kan kjøre rundt på og øve deg på drifting, og dette også hvor du finner inngangene til de forskjellige banene. Alt du trenger å gjøre å kjøre inn i portalene, og du blir teleportert til racing tracksa og få trophies når du klarer å vinne løpene, og unlocke mer baner etter hvert som du får mer trophies. Du har også mode som Time Trials, som du må kjøre gjennom banen på raskest mulig tid. Og det også her du må unlocke en trophy, men vær obs på at Time Trialsa hans vanskelige. Relic Race, som fungerer på samme måte, bare at der det bokser som du må kjøre gjennom for å spare tid. CTR Challenge, hvor du må få tak i bokstavene C, R, T og vinne løpet. Men vær obs på at noen bokstaver kan være vanskelige å finne. Crystal Challenge, hvor du må få tak i krystallene innen tiden ute. Cup Race, hvor du som for eksempel i Mario Kart kjører cup, hvor det an å komme best av 4 baner. Og selvfølgelig en battle mode som består av forskjellige modes som Limit Race, Capture the Flag og så videre. Det også en pitstop i spillet hvor du kan kjøpe nye karakterer, kostymer, biler og så videre, som du kjøper med Wumpa Coins som du får tak i mens du spiller, som du får mer av dersom du gamer online. Du kan gå for private match, matchmaking eller friends online, men det en form for lag, for jeg ser en del ganger at andre spillere glitcher gjennom bakken og så videre. Ser også at folk hopper ut midt inne i racet, hvilket jeg vil tro på grunn av errors eller lignende. Og så har du selvfølgelig muligheten til 4-player split screen offline. Loading screenene i Nintendo Switch-versjonen kunne ha vært litt kortere. De litt vel lange i forhold til det de kanskje i PS4-versjonen. De vel litt kortere på PS4-versjonen, men på Nintendo Switch-versjonen i hvert fall så de litt i lengste dager, og jeg skulle ønske de var litt kortere. Det også vanskelig å mestre boosting-mekanikken, men det føles så bra når du får det til. Overgangen mellom easy til normal litt for stor, for på easy får du mer avbalansert opplevelse, men det blir fort veldig vanskelig på normal. For å ikke begynne med hard, som en god del mer utfordrende. Det også noen ganske challenging boss races som kan enten få deg til å elske CTR Nitro Fuel, eller virkelig hate det.
Det kanskje ikke så mye, men det har vært en del ganger i Adventure Mode, eller i spillet generelt, at det har plaget meg at du ikke kan rygge i CTR Nitro Fuel. Hvilket betyr at hvis du klarer å sette fast i løpet av racet, eller lignende, så må du bruke knappen du drifter med for å hoppe deg tilbake til plass i banen. Hvilket betyr at du kan falle litt bak de andre, eller miste en del tid på CTR og Crystal Challenge. I handheld mode på Nintendo Switch så er det kun opp til 2 player split screen. Dessverre får du litt lite Wobba Coins om gangen, så det kan ta en god stund før du får kjøpt de 11 karakterene du må kjøpe i pizzappen. Derfor jeg anbefaler deg å bruke mye tid online, for det er kanskje den letteste måten å farme coins på. Spillet ser en god del bedre ut på PS4-versjonen, men den ser også bra ut på Nintendo Switch. Men dersom du er ute etter dette spillet for å game på farten, så anbefaler jeg Nintendo Switch-versjonen. Men dersom du vil ha det eksklusive contentet, og ha en versjon som ser bedre ut, må du gå for PS4-versjonen av spillet. Siden den har, som nevnt tidligere, exclusive customs til Crash, Coco Cortex og i tillegg til litt mer. Så det var min review av Crash Team Racing Nitro Fuel på Nintendo Switch og PS4. Og hvis du vil se flere reviews om denne i fremtiden, så trykk gjerne like, abonner på kanalen, og del gjerne video med andre som planlegger å kjøpe Crash Team Racing Nitro Fuel. Og så håper dere likte denne reviewen. Og da er det bare for meg å hoppe inn i Super Mario Maker 2, som etter planen skal være det neste spillet som jeg slipper ut en anmeldelse ifra. Så takk for at dere så på, og ha det bra!